problem here, and he can do the softest he can. Trangt. Godt, veldig trangt. Ja, ja. Yes. Det går inn også. Oi. Det ferdig nå. Nå er det bare en race. Det langt foran, ikke? Ja, det akkurat å se deg her nå, som på siste runde. Jeg har en følelse av at det her Loke som ligger først. Utplassering. Okay. Ja, ja, ja.